steg i år. Heidi Weng nærmer seg en komplett skiløper i skuggen av mer meriterte langrennsprofiler. Hun er smart. Hun er litt lik Petter i sporet. Så det er litt tøff og offensivt. Og jeg tror det blir spennende løper å følge henne. Det er utrolig tøft å bli sammenlignet med Petter, men ja, det er jo samtidig utfordringen, for han vinner jo alle spurter, men det vet ikke helt om jeg gjør ennå. Men talent som Weng vokser ikke på tre. De får sammenlignet også landslagstrener nå med Northug. Heidi er litt mer sånn kalle Petter-mentalitet og liksom litt tøffere hugge i forhold til og sporvalg og veldig stole på sine egne ferdigheter. Hun er helt rå der. Problemet til Weng er at hun kommer litt sent i form. Men etter litt leiting finner hun kanskje formen på Beitostølen. Nei, nei, nei.